Daniel Høybakken, gratulerer med seieren. Takk. Dere vinner 1-0 over Bull. Hvordan er det her? Ja, det er jo ekstremt deilig å etterlengte. Og spesielt når det er serielederen. Ja, dere spilte jo hjemme mot dem i årets første kamp i cupen for under en måned siden. Det har vært et tap. Godt med revansje. Ja, absolutt. Hva som egentlig gjør at dere vinner i dag? Nei, vanskelig å si. Vi står fra start til slutt og gir oss aldri. Og vi er jo underdogs og innstillt på at hvis vi skal vinne, så må vi gi alt. Ja, dere har tatt 2 poeng på de første kampene og er nesten nederst, mens de er jo, som du sier, serieleder, så de er jo favoritter. Ja. Og da er det vel ekstra godt å slå dem. Da er det ekstra godt. Og du blir målskårer og matchvinner. Ja. Vanlig. det er ikke så vanlig det. Nei, absolutt ikke. Men nå har jeg hatt på frisparkene 2 i stangen, så det var godt å sette den inn på en corner. Ja, du har jo vært veldig nærme. Da er det vel ekstra godt at den sitter. Mm-hmm. Kan du beskrive målet? Kanskje det var på tide. Hvordan du opplever situasjonen? Nei, det skjedde så fort, jeg vet ikke. Det er bare så deilig, ubeskrivelig. Mm. Men det var tidlig i kampen, så det satt jo... Det er jo avgjørende for resten av kampen, hvordan kampen blir da. Ja, absolutt. Hvordan synes du dere har ganske kontroll? Hvordan synes du kampen er egentlig? Ja, vi hadde Bulva veldig sterk og en veldig tøff motstander, så veldig fornøyd med at vi klarte å holde den 1-0, at vi ikke slapp inn. Mm. Var du redd for at det skulle glippe mot slutten? Ja, man er jo alltid redd for det. nå er det bare 2 kamper igjen av sesongen. Hva har du tenkt om de 2 kampene om resten av sesongen? Det blir en sånn energiboost, den serien her? Ja, den var viktig å ta med inn til de 2 siste, og få en god følelse. Tusen takk, og lykke til videre. Tusen takk.